48 timer non-stop innovation her i Grøn Boks, og vi har en forventning om, at når vi når frem til om 2 dage, når de 48 timer er gået, så står vi med 8 meget, meget konkrete koncepter, som tilsammen kan være med til at reducere udslippet af CO2 og give Norge et løft som grøn energination. Har dere fundet pladsene? Deltagere av Grøn Boks Energy Cup, jeg vil ønske dere hjertelig velkommen hit. Jeg regner med at vi skal komme opp med noen skikkelig konkrete forslag som kan gjennomføres og som gjør en forskjell, som bringer oss nærmere de målene som vi alle snakker om, da, med å kutte utslippene av klimagasser innen 2020. Jeg er jo på 10 møter om dagen av ulike slag, men det er veldig, veldig sjelden at jeg kommer til et møte med så stor forventning og interesse som dette. Og det er fordi at dette er ikke bare et vanlig seminar, det er noe helt annet, men vi forsøker å bringe sammen miljøbevegelse med den beste ekspertise som vi har på energiområdet i Norge, og sitte sammen og se hva dere kan finne av praktiske løsninger. Du vet hvor morsomt, og du vet hvor flott det er hvis vi kan finne ting som vi kan bruke i tida fremover. Værsgo og velkommen. Jo, tak.